Det med ujevne mellomrom så inntreffer ordentlige økonomiske kriser, og da sikter jeg ikke til pandemikrisen eller den såkalte finanskrisen, som jo knapt råka Norge, men den ordentlige suppekjøkkenkrisen. Der, og det synes for meg at vi en ganske sånn farlig situasjon på grunn av at det landet som har verdens reservevaluta, USA, låner penger som om de skulle være en junkie. Og trykker penger. Ja, og de bare trykker penger. Så nå har de nettopp stemt gjennom en svær stimuluspakke, og de har jo ikke noen plan for hvordan de skal liksom hente inn disse pengene igjen, i form av skatt eller andre måter. De har bare tenkt å trykke mer penger. Og faren er jo at folk begynner å lure på, hva egentlig en dollar verdt? Mm. Og det så jeg i Venezuela, at de har hatt så mye inflasjon at det blir dollarinflasjon også. Så dollaren er ikke så veldig mye verdt i Venezuela. Ikke i forhold til hva den har vært i USA, på tross av at Venezuela er et land på knærne. Mm. Men dollaren er ikke så veldig mye verdt der heller. Og faren er hvis man, liksom, nå har vi begynt å se inflasjonsspøkelse komme tilbake. Amerikanerne har et eller annet sted mellom 5-6% inflasjon. Enkelte hevder at det en reell inflasjon som langt høyere, på grunn av at inflasjon er jo across the board, ikke sant? Alle ting, men det veldig mange ting som du kommer ikke til å kjøpe så mye skifer og, eller trevirke eller olje. Men i forhold til forbruksvarer så ser vi at det en voldsom inflasjon i 2021. Hvis det fortsetter, så har inflasjonen en tendens til å drive inflasjon på grunn av at det verste man kunne gjøre i denne situasjonen her, da, tenker jeg. Og det sånn som Jon Hustad sitter sikkert og med hodet i hendene sier dette her. Men når du alt har historisk høy inflasjon i en økonomi, så er det trolig det siste du bør gjøre er bare å trykke opp trillioner av dollar som du ikke har tenkt å betale tilbake. Jeg tror at det kan svekke hele dollaren og skape en usikkerhet om hvor mye en dollar egentlig er verdt. For det er jo ikke sikret opp imot gull eller noe fysisk i det hele tatt. Det er bare en intellektuell størrelse om at alle er enige om at en dollar er verdt så mye, at det en trygg valuta. Men hva om folk tenker, kanskje man burde ha litt mer spredning, kanskje man burde ha litt sveitserfrang og norske kroner igjen, eller euro, for euroen kan jo fungere som en reservevaluta. Og det er jo det som de som forstår seg på dette mener at er den måten kineserne har tenkt å ta knekken på amerikanerne. Mm. Deres, de har ikke tenkt å slåss med dem. De er ikke en krigshissende stormakt. Det som er deres long-term goal er å komme til en posisjon der USA er svekket, og så flippe oljemarkedet og gjøre at olje ikke lenger handles i dollar. At det handles i rubler igjen, eller hva heter den kinesiske valutaen? Yen? Nei, det japansk, det. Ja, han, ja. Nei. Nei, uansett. Eller i euro. Mm. For hvis verden begynner å handle i en annen valuta enn den amerikanerne kontrollerer, så vil amerikanerne stå i den situasjonen som britene sto i etter 2. verdenskrig, der de plutselig måtte gjøre opp regnskap, og fy flate, vi må faktisk betale tilbake alt dette i en annen valuta enn vår egen. Vi kan ikke bare trykke pund. Vi må betale det, for det var jo dealen amerikanerne gjorde på grunn av Lend & Lease. De sa at alle lån til og fra Storbritannia skal nå regnes som i dollar, ikke i pund lenger. Mm. Nå er det vi som er sjefene her. Og det er jo det som jeg tror også at det er riktig, at det er det som er den mest smertefrie måten for kineserne å ta knekken på USA på, er å fravriste dem verdens reservevaluta. Det er jo det men å ta knekken på det, jeg tror det er vel sånn såpass gjensidig avhengig av hverandre, så vidt jeg har skjønt, i handel og økonomiske spørsmål. Det er vel ikke snakk om å ta knekken, men i hvert fall få et vidunderlig overtak økonomisk, vil jo være som en måte å underordne dollaren, for eksempel. Men jeg tror det er jo såpass mange felles interesser at det er vel, vi er fortsatt et så å si avhengig av hverandre i veldig mange store ting. Det landet, USAs største kreditor er jo Kina. Og det er jo sånn som de sier at hvis du skylder banken 10 000 kroner, har du et problem. Hvis du skylder banken 10 millioner, så har banken et problem. Mm. Så det er nok et element av dette. Men det er jo en gigantisk geopolitisk rivalisering som handler om intet mindre om hvem som kommer til å kontrollere og styre verden i de neste 100 årene. Og jeg tror nok ikke at kineserne har noe sånn softspot for Amerika om at de liksom, ja, det kan gå flott å styre fordi dere har drevet på med det så lenge. Så målet vil nok være å
å redusere USA på samme måte som USA i sin tid reduserte det britiske imperiet til, ja, som det kommer ut på 1970-tallet, så er Storbritannia det fattigste landet i EF. Mm. Men det er jo såpass, det henger vel såpass sammen at hvis noe kollapser her i finansverden, så kollapser jo alt, og det er liksom, Kina blir jo ikke immun mot på en måte, liksom et heftig krasj i USA. Nei, men allting i utenrikspolitikken handler jo om relative gains. Mm. Så saken er at av og til, så i enkelte tilfeller, kan det kanskje være formålstjenlig å ta og gjøre noen ting som er svært smertefullt, fordi at det vil være mer smertefullt for din fiende enn det det vil være for deg. Mm. Bare se på koronaepidemien, ikke sant? I 2020, så nå har vi fått inn makrotallene på det, så ser du at den kinesiske økonomien vokste med 3,8%, den amerikanske krympet med 2,5%. Bare i den diskrepansen at amerikanerne krympet av kineserne fortsatt å vokse, så kjøper man fram da datoen til når Kina i reelle termer vil være verdens største økonomi til 2028. Det er ikke lenge til. Og saken at alle amerikanerne har jo liksom forelsket seg inn i en tanke som er helt fornuftsstridig om at i det øyeblikket Kinas økonomi blir akkurat like stor som den amerikanske, så kommer den til å bremse opp på en eller annen måte, og så kommer den til å ha en form for paritet. Men når du ser på kinesiske vekstrater siden 1980, så tyder jo ingenting på at kineserne kommer til å bremse. Og for amerikanerne så er det jo spørsmålet, hvis kineserne vokser forbi, så vil det være vanskelig å bevare dollaren, i alle fall hvis det finnes et troverdig alternativ. For de fleste bruker dollaren fordi den er så enkel, og fordi det er masse av den. Mm. Men hvor mye dollar kan du trykke? Altså, tilliten til valutaen. Nettopp, ikke sant? Fordi på 1980-tallet så snakket vi veldig mye om amerikansk gjeld, og hvor mye den gjelden utgjorde per skalle, var en sånn svær klokke på Times Square og sånne ting. Men så sluttet man å bekymre seg for det på 1990-tallet, og nå sier liksom økonomisk konsensus at du, utenlandsgjeld er ikke noe problem i det hele tatt, bare trykk, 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 trykk. Mm. Men jeg innbiller meg, og dette er jo sånn igjen Jon Hustad kommer til å vri seg. Men jeg tror at økonomiske systemer er sånn som de fleste andre systemer, er at de kan håndtere at noen jukser, altså at det er noen som reiser på trikken uten å betale for det. Men hvis alle jukser, og det ser ut som at det er planen til EU og til alle andre, at man tenkte betale for det at man satte hele samfunnet på trygd i ett år, at man skal betale for det bare gjennom å trykke penger, for man har ikke tenkt å sende regninger til skattebetalerne. Hvis alle gjør det, vil ikke da svaret bli inflasjon? Og inflasjon ser vi nå da. Jo, det er jo det. Inflasjon er vel... Altså, det var jo eneste jeg hørte snakke om det, at inflasjon er ikke nødvendigvis bare prisstigning, men det er også pengeøkning. Altså, det er bare mer trykking av penger i inflasjon, for det, og det gjør at prisen stiger. Ikke sant? Nettopp, og da er det jo... Ja, når du da er inne i et såkalt recovery, og så går inflasjonen opp, det rammer enkelte ganske hardt. Det vil være veldig fristende å ikke kjøre liksom gammeldags motkonjunkturpolitikk, den type Maynard Keynes ikke likte i det hele tatt, altså gjennom å stramme inn og forsøke å kutte. Mm. Det vil være upopulært, og vi har en generasjon med politikere i Vesten som ikke har kuttet noensinne, og som ikke er vant til det. Jeg tenker på Stortinget, liksom. Det er bare mer til alle neste år, ikke sant? Så man er ikke vant til det, man har ikke tenkt å ta den politiske prisen. Det vil være veldig nærliggende å heller bare trykke mer penger og bare forsøke å skyve på det og håpe på at det går bra. Men hvis da inflasjonen begynner å komme ut av kontroll, så kommer det til å bite alle. Og det kommer til å være svært smertefullt. Ikke liksom, en del folk kommer til å kunne se lånene deres bli spist opp, men det er mye annet som kommer til å bli spist opp i den måltid også.